Isak. Ja. Vi har en skål med Oi. Navn. Ja. Så vi tenkte vi skal utføre hverandre alle mann alle her. Okay. Og her det vi som stiller svakest, tenker jeg. Fordi ja. du, dette driver jo du med. Ja. Så da setter vi gang. Jeg bare starter. Oh my god. Vegard Holm. Det var det. Det var fint. Det her en annen. Oh my god. Jan Thomas. Ja. Det jo verdens, du trenger bare å si oh my god her. Så det jo inne. Jeg vet ikke helt hvordan jeg skal si oh my god, men... Donald Trump. Ja. Den ble jo nesten litt ufin. Du inne I det nå? Nei, men jeg har vært inne I det. Isak. Ja. Ja, vær god. Altså, men får han til det? Han redd for å svømme, eller han... Ja, det Otto, ja. Ja, ja. Ok. Ja, da var det en ny skiløp. Det Oddbjørn Hjelmeseth. Ja. Han, for han har jeg sett ham på paradiduell med Hans og Hoppe. Ja. Har ikke det? Det har jeg gjort det. Ja. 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 Jeg liker faktisk parodier og sånn der til... Meg? Ja, det der. Jeg føler at det når folk skal... Det var som å høre deg selv, faktisk. Når folk skal parodiere meg, så parodierer de parodien på meg. Altså han I parterapi altså, det de gjør. Ja. Det lettere å ty til, vet du. Ja, det. Altså, det. Sånn der ting. Ja.